Heimsma 13. Veðulagsa. Veðulagsbrøytingarna menneskeskaptar og nu kjennast avløyngarna. I Danmark vetrarna vorne vatare og høytare og somrene nekv torrere. Men ute i heime trobladjen nekv olvarsligere. Og nekv vatn i høvnun kan til dømes få øtjar og kyrrehevnun av kvørva. Og lyti av vatn i landet fører med den anna visser hungersnei og sunnare parter av Afrika og skauareldar i Australia. Mål 13 å fyrebyrja at vattenstøvan i heimen hakkar, at fåra fyrir alt samt ekvisligere vekkre, og at slippe undan at folk nøyast av flutja fra huset og heime vegna veðulagsbrøytingar. Du har kanskje hørt så nekk avleggingarna av veðulagsbrøytingnon at du kjenner det som at det langt sent å gjøre nekk. Men hetta heimsmalet just et dømi at heimeren hever alt å vinna. Heimsmal 13 lyser at arbeidet skal skjøtt vi skulle vinna av veðulagsbrøytingnon og avleggingon av tøymon. Til nu at heimeren skal leia seg etter nutja veðulaganon. Heimsins fatakaste land skulle hava hjelp, såleis av visskipaner, djur og menneske klar å stande møte vattenflåen, torske og øren ekvislige veðulagsfyrirbrygton. Men mal 13 snur seg øysni å strujast i møte veðulagsbrøytingnon. Det har vært gjørst ved å stekka allhems opphyttingene. Og hetta setter større krøv til at öll heimsins land minka CO2-utlatet. Granskare tås at en hitavøkstur av 8,5 sti i leie. Vekster hiten meira enn det, være avleggingarna månande meira og bøteligere. Måneren av en hitavøkstur av 8,5 sti og av 2 sti mellom anna hvert heimsins korallriv være varvøyt eller dødja. Men ikke land, oansett gosse framsøkje det kan ensamalt fåra for hitavøkstrunnen. Öll land skulle hjelpa til og visa samarbeidd. Men hine landene ikke gjør noe mykje, skal man så kortene gjøre alt man mekter. Land som til dømes India sier at de færre ikke at fylltja framsøkne veðulagsmålene før enn de rykare landene leta meira penning til veðulagsstrøye. Grundgivingen at framgången og vøkstren som heimsins rykaste land njóta i det hava først visser størst CO2-utlat og gjør det framvis. Men rokningen kjent heimsins fatakaste landon som vil herras rakt av veðulagsbrøytingnon. Og gosse størst CO2-utlat slipper de sjolve så at hava i struinon av menna landet. Og i det får 48 av heimsins fatakaste landon løy 20 milliarder kroner til å handfære avleggingarna av veðulagsbrøytingnon. Hetta høyast det i veðulaganon var gjørt en altkjøa avtale at de årliga skulle hava 650 milliarder kroner i veðulagsstole fra heimsins rykaste landon. Her så statt en altkjøa tvistøva at få öll at gjeva sutt utkast til veðulagsstrøye. Og utkastet fra øyne landet monar ikke for en öll land gjør det som nøyut. Høyast av metallige større utrøslenar som heimsins land skulle rinta all nøyut å suttja strøye mot veðulagsbrøytingnon som lengt gjør uiløver og gjerne bedre framtid. Dansk husgåsbanken Concito viser også at uiløver i grønne omlegging gjør sere gode muligheter for vøkstre og for å skapa arbeidsplass i Danmark. Middelen anna innan orskuøkje har det vært sagt at uiløver i orskuvirkesføre skapa trutjaferie som arbeidsplass for hver krono som uiløver i fossila orskuframløsning. Veðulagsattøkene og nei og uiløvner kunne virka fire å få hinn i heimsmalene gjenga skjøtare. Til dømes heimsmal 8, sømmelett arbeid og budskapervøkstur. Heimsmalene henger neft saman, og saman kunne de brøyte heimen. Om du vil vite meira, kan du vidja heimasøyna snær.fo/heimsmal.